Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video her på kanalen min. Hvis du ikke har hørt meg før, så heter jeg Tuva, og i denne videoen skal jeg vise dere hvordan jeg lager desember-setupet mitt i bullet journalen min. Dette er kanskje den siste YouTube-videoen jeg lager på en stund. Jeg har ikke helt bestemt meg enda, men jeg vurderer å slutte med YouTube og fokusere mer på Instagram, siden jeg føler at YouTube tar veldig mye tid, og det ødelegger litt for hvor aktiv jeg klarer å være på Instagram-brukeren min. Så før januar så kommer jeg til å legge ut på Instagram om jeg velger å slutte eller ikke, så hvis du har lyst til å få med deg hva som skjer, så bør du følge med der. Men først skal jeg selvfølgelig fullføre denne videoen, og det aller første jeg har tenkt å vise dere er hvilke produkter jeg kommer til å bruke på setupet. Som vanlig bruker jeg mine Tumble brush pens, en svart penn fra Stettler, en gullbrushpenn fra Ecoline, en hvit penn fra Signo og en linjal. Og her ser dere da hvilke farger og størrelser jeg kommer til å bruke. Før jeg starter med selve desember-setupet, så skal jeg som vanlig vise dere en flip-through av forrige måned, som da var november. Som vanlig klarte jeg ikke fullføre goalsene mine for måneden, og nyttårsforsettet mitt for 2021 bør garantert være å fokusere mer på å fullføre goalsene mine, fordi jeg har vært veldig dårlig på det i 2020. Jeg har også vært ganske sliten i november, som dere kan se, men utenom det så har det egentlig vært en ganske grei måned. Men jeg har vært veldig dårlig på å ikke spise godteri, og jeg har også hatt en lang pause fra treninga midt i måneden, så det er jeg ikke så veldig stolt over. Og som dere ser her, så hadde jeg et veldig kort treningsprogram, som også er en av grunnene til den lange pausen. Jeg har ikke vært så flink til å dekorere sidene mine fra november, så det er egentlig ikke så veldig mye mer å vise dere fra ukesidene her. De er ganske blanke alle sammen, så jeg tror jeg bare hopper rett over til desember-setupet mitt. Temaet jeg valgte for desember er juletrær, og det er selvfølgelig fordi desember er julemåneden. Så det aller første jeg gjør er å lage et slags banner midt på siden, som jeg skriver desember inn i, og så begynner jeg å tegne opp et juletre. Grunnen til at jeg tegner opp julekulene og lysene før jeg tegner opp grenene på treet, er fordi jeg føler at dette gir et bedre resultat. Det gjør selvfølgelig at det blir litt vanskeligere å tegne opp grenene, men jeg føler at det blir rart om grenene går gjennom pynten, noe de hadde gjort om jeg tegnet grenene først, for da måtte jeg tegne julekulene over strekene, hvis det gir mening. Så jeg følte dette var den beste løsningen. Og som dere ser, så har jeg allerede tegnet opp tegningen på forhånd, noe som gjør at jeg vet hvor pynten skal være i forhold til selve treet. Så hvis dere har lyst til å lage et lignende juletre selv, så anbefaler jeg dere å gjøre det samme. Når jeg er ferdig med å tegne opp selve treet, så legger jeg til et par pakker nederst på siden, bare for å legge til noen få detaljer. Og jeg legger også til et par snøfnugg øverst. Og da kan vi gå over til å fargelegge. Så det første jeg gjør er da å fargelegge grenene på treet, og treet skal selvfølgelig være grønt. Deretter bruker jeg gullfargen min til å fargelegge stjerna og lysene på hele treet, og også stammen. Og så bruker jeg rødfargen min til å fargelegge alle julekulene og en del av pakkene. Jeg var litt usikker på hvilken farge jeg hadde lyst til å bruke på banneret, for jeg ville ikke gi den en alt for sterk farge, men jeg ville heller ikke at den skulle være hvit, så da endte jeg opp med å bruke lyseblå. Jeg bruker også den hvite pennen min til å legge til et par detaljer på tegningen. Da vil jeg egentlig si meg ferdig med forsiden min, som vil si at vi kan gå over på kalendersiden. Det første jeg gjør på denne siden er å skrive desember 2020 øverst på siden med ganske små bokstaver, fordi jeg har tenkt å tegne julekuler rundt hver bokstav. Deretter lager jeg et glitterbånd under bokstavene. Dere vet sånn bånd som man pleier å surre rundt juletreet. Og så begynner jeg å tegne opp selve kalenderen, og denne måneden har jeg bestemt at kalenderen min skal være laget av gaver, så jeg tegner altså opp 31 gaveesker. Deretter begynner jeg på goalsboksen min, og jeg har også valgt at denne skal være en stor gave. Så jeg lager den litt på samme måte som jeg lagde gavene i kalenderen, bare mye lenger og litt større. Jeg legger også til en julekule som pynt, og et par små juletrær nederst på siden. Og da kan jeg begynne å fargelegge. Jeg hadde bestemt meg for at annenhver kule skulle være rød, men som dere ser så klarer jeg å gjøre en feil. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Jeg kunne fikse denne feilen ganske lett, men i stedet for å bruke tid på det, så bare fortsatte jeg som om ingenting hadde skjedd. Som dere ser, så fargelegger jeg resten av kulene grønne. Og jeg bruker også rødfargen min til å fargelegge tallene i kalenderen. For å fylle inn dagene mine denne måneden, så har jeg tenkt til å fargelegge toppen av hver gave, i stedet for å lage en strek i bånd, sånn som jeg pleier. Og siden jeg filmer denne videoen ekstremt sent, så kan jeg allerede fylle ut helt fram til 20. desember. Og så fargelegger jeg juletrærne på samme måte som jeg gjorde på forsiden. Og jeg bruker selvfølgelig også den hvite pennen min til å lage detaljer på denne siden.
Da vil jeg egentlig si meg ferdig med kalenderen min, som vil si at vi kan gå over på mood-trackeren. Her bestemmer jeg meg for å lage overskriften på samme måte som på forsiden, altså ved å lage et banner som jeg skriver mood-tracker inn i. Og så tegner jeg opp 31 julekuler, fordi mood-trackeren min denne måneden skal bestå av julekuler. Og som vanlig så tracker jeg moodene glad, sliten, moody, trøtt, trist og helt ok. Jeg legger til et par små juletrær på denne siden også, og så kan vi begynne å fargelegge. Jeg farger banneret med den samme fargen som jeg brukte på forsiden, og så velger jeg ut 6 farger som jeg har tenkt å bruke til å fylle ut moodene mine. Og siden jeg som sagt filmer denne videoen veldig sent, så kan jeg allerede fargelegge 20 kuler. Og da vil jeg egentlig si meg ferdig med mood-trackeren min, som vil si at vi kan gå over på habit-trackeren. Overskriften på denne siden lager jeg på samme måte som på den forrige siden. Og så har jeg bestemt at trackeren min skal være laget av 2 gaveesker, så det første jeg gjør er altså å tegne opp disse. Som vanlig velger jeg å tracke habitene drikke vann, gå ut av huset, ikke spise godteri, spille piano, trene, nå målet mitt i livesum, jobbe med skole og snakke med noen. Og så legger jeg til et juletre og et glitterbånd nederst på siden. Og så begynner jeg å fargelegge. Jeg bruker den samme fargen på banneret som alltid, og så velger jeg ut 8 farger som jeg har tenkt å bruke til å tracke habitene mine med. Og igjen kan jeg allerede nå fylle ut vanene mine helt fram til 20. desember. Jeg velger også å legge til litt flere detaljer på gaven, sånn at man skal skjønne bedre at det faktisk er en gave og ikke bare en vanlig boks. Og så vil jeg egentlig si meg ferdig med habit-trackeren, som vil si at vi kan gå over på spillelistesiden min. På denne siden har jeg igjen bestemt at overskriften min skal være skrevet inn i julekuler, så jeg lager den på samme måte som jeg lagde overskriften på kalendersiden min. Vanligvis skriver jeg sangene mine inn i bokser, men for å være litt mer kreativ denne måneden, så har jeg valgt at disse boksene skal være gaver, akkurat som på kalenderen min. Derfor har jeg nå begynt å tegne opp 10 gaveesker. Når jeg er ferdig med dette, kan jeg begynne å fargelegge siden. Jeg har valgt å bruke rød og gull på kulene i overskriften, og så fargelegger jeg båndet på hver gave med enten rød, gull, lysegrå eller grønn. Og da vil jeg egentlig være ferdig med spillelistesiden min også, som vil si at vi kan gå over på treningstrackeren. På denne siden lager jeg overskriften min på samme måte som på forsiden, mood-trackeren og habit-trackeren, altså ved å tegne opp et banner. Denne måneden har jeg valgt et treningsprogram som varer i 31 dager, så jeg tegner da altså opp en boks som jeg deler inn i 31 ruter, og så skriver jeg inn øvelsene jeg skal gjøre hver dag i hver rute. Jeg har også valgt å skrive Chloe Ting inn i julekuler nederst på siden, fordi det er hennes program jeg bruker som vanlig. Og så skriver jeg også ned hva hver forkortelse betyr nederst på siden. Og så begynner jeg å fargelegge alt sammen. Som vanlig bruker jeg lyseblå på banneret. Og jeg har bestemt meg for å bruke rød og grå på julekulene denne gangen. Og så bruker jeg gullfargen min på selve planen. Da vil jeg se meg ferdig med treningsplanen også, som vil si at vi kan gå over på den aller siste siden i dette setupet, som altså er uke 1-siden min. Grunnen til at dette er den siste siden jeg kommer til å vise dere, er fordi at alle ukesidene mine er helt like, og jeg har ikke tenkt å vise dere goodbye-siden min i denne videoen. Som dere ser har jeg valgt å lage overskriften på samme måte som på kalendersiden og spillelistesiden min, og jeg har også valgt å skrive 1. til 6. desember inni en gave, og jeg tegner også opp et glitterbånd før jeg skriver tirsdag 1 og skriver ned hva jeg gjorde den 1. desember. Og så skriver jeg opp onsdag 2 før jeg begynner å fargelegge siden. Som dere ser har jeg valgt å bruke rød og gull på julekulene øverst, og jeg har også valgt å bruke gull til å markere dagene, og rød til å fargelegge hvert punkt. Da vil jeg si meg ferdig med ukesiden min, som vil si at vi også er ferdig med hele setupet. Tusen takk for at du så ferdig hele denne videoen. Det betyr ekstremt mye for meg, spesielt med tanke på at jeg poster denne veldig sent. Dette er også en av grunnene til at jeg vurderer å slutte, fordi jeg aldri klarer å poste en video i tide. Rett og slett fordi det noen ganger tar ekstremt lang tid å lage ferdig en hel video, og siden jeg går på skolen i tillegg, så har jeg ikke alltid den tiden det krever. Jeg vet at de aller fleste som ser på videoene mine ikke forstår norsk, og jeg vet også at jeg ikke er den mest talentfulle bullet journal-youtuberen som finnes der ute, så det betyr utrolig mye for meg at dere har giddet å følge med på meg likevel. Det er ikke 100% bestemt enda at jeg skal slutte, men tilfelle jeg ender opp med å gjøre det, så håper jeg at dere har lyst til å følge meg på Instagram for å få med meg det jeg lager selv om jeg ikke poster det på YouTube.
Så derfor har jeg som vanlig linket til Bullet Journal-brukeren min på Instagram nede i beskrivelsen. Og jeg har også linket til spillelisten min på Spotify, hvor jeg som vanlig kommer til å fortsette å legge ut favorittsangene mine fra hver måned. Og jeg har selvfølgelig også lagt en link til treningsprogrammet til Chloe Ting. Igjen, tusen takk for at dere har giddet å følge med på kanalen min, og for at dere har sett på hele denne videoen. Det betyr utrolig mye for meg, og jeg håper jeg ser dere på Instagram hvis dette ender opp med å bli min siste video.